Hei sann, så her er et løsningsforslag for oppgave 4 på del 2. Og oppgaven din handler da om takvinkler og om snøen da sklir av taket. Så i oppgaven så står det: du skal bygge garasje med takplater. Snø vil skli av platene dersom vinkelen på taket er over 27 grader. Du er usikker på om vinkelen på taket er over 27 grader. Og så har vi da at vinkelen kan regnes ut med, og så står det her beta er lik tangens invers, også parentes, 2 ganger høyden delt på bredden. Og det er litt den samme formelen som vi hadde her i forrige oppgave. Den er da snudd slik at du kan bruke den for å finne ut vinkelen. Så vi kan bruke samme formel for å finne ut vinkelen som vi bruker når vi finner høyden, når vi har vinkelen. Og så har vi da første oppgaven, og der står det at taket er tegna med 70 cm høyde og 400 cm bredde. Og så er spørsmålet da, vil snøen skli av taket? Så det må gjøre da, det er å sette inn denne høyden og denne bredden i utregninga, og så må vi sjekke hvilken vinkel det er. Og så må vi da vurdere om den faktisk vil skli av. Så når man kjøper sånne ulike takplater, så vil det da vanligvis være beskrevet hvilke grader du må ha på taket for at snøen skal skli av, da. Og så er det jo slik at siden noen lager store hus, og noen lager små hus, så kan du ikke bare si det at ja, hvis du har høyden 1 meter, så vil snøen skli av. Det må være liksom det forholdet her mellom bredden og høyden. Og vinkelen, det er et sånt forhold. Så du kunne også ha sagt at ja, snøen sklir av hvis du går 2 meter bort og én opp. Da er det nok til at snøen sklir av. Nå har vi nå den formelen her, og vi har graderen. Så da kan vi sjekke om det kommer til å skli av. Så vi tar og kopierer formelen. Så legger han inn her borte. Og da spørs det om ja, vi kan se om det fungerer. Så vi skal bytte ut høyden. Det er da 70 cm. Og så skal vi bytte ut bredden til da 400. Og så trykker enter for å regne ut. Og da får vi at vinkelen er 19,3 ca. 19,3. Så vi tar og klipper dette ut og så legger det inn i svardokumentet vårt. Kopierer, lim inn. Og så må vi skrive setning, fordi at vi har ikke noe forklaring av hva vi har gjort. Så vi skriver at vinkelen på taket vil bli ca. 19,3 grader. Og spørsmålet er jo vil snøen skli av. Og det er for liten vinkel ettersom man trenger 27 grader for at snøen skal skli av. Og så er spørsmålet hvor mye må høyden endres slik at taket får riktig vinkel? Og da kan vi enten være lur å bruke den formelen som vi hadde da i forrige oppgave her oppe. For da vet vi at vi ønsker å ha 27 grader der. Eller så kan vi prøve oss fram for oss å se hva som vil gi oss 27 grader. Så jeg tenker at vi kan prøve oss litt fram. Så vi tar og kopierer den forrige. Da bruker jeg denne knappen. Og så sier vi kanskje 70. Det gikk ikke, så la oss prøve 100. 100 gir 26,5. Skal vi se. Hvis vi tar 110, kanskje. Da får vi 28,8. Så det er nok. Og da kan vi si at det holder. Vi har funnet en høyde som vil gi en vinkel som er over 27 grader. Og da kan vi lime den her. Holde inne skift og trykke enter. Og så skrive at hvis høyden er 110 cm, da blir vinkelen nesten 29 grader.
som er over 27 grader. Da vil snøen skli av taket. Så da har jeg vist deg hvordan du løser den oppgaven her. Så i oppgave A så putter du inn tallene og gjør utregninger, og så forklarer du hva tallene er for noe. Og i oppgave B så må du prøve deg litt fram for å så finne en høyde da, som gir en vinkel som er over 27 grader. Og vi ser at vi kunne kanskje klart oss med mindre enn 110 cm, men er du i nærheten av her, så er det godt nok.